vi kanske gå in i avlucka här? Sam, kan du sitta här? Vardagen är ju hektisk uansett. Men hacke mer hektisk att ta bussen. Den kommer om ett minut. Är du lite grann varmt, Halle? Ja, får ta deg dressen med. Stopper du på Møllenpris? Ja. Ja, du gjør det. Ok, da kan vi gå på denne. Kom. Vil du gå på den? Ja, vi kan gå på denne. Da kjører vi. Til Aksel. Vil du til Aksel? Ja. Aksel er hjemme og venter på deg, han. Vi går av bussen. Det er jo lettere å komme helt frem til døren med bilen. Så det koker vel ned til planlegging. Tale, nå regner det. Nå må vi ta på dress. Sånn. Har du sluttet å regne? Altså, sånn som akkurat i dag, så synes jeg det var veldig koselig å kunne sitte litt sammen med Tale. Det er jo det beste det. 10:30. Ja, det gikk ganske fort i dag. Hallo? Vi har reist med buss. Nei, jeg synes det har gått veldig greit. Altså, det er jo akkurat den ruten så går det jo mange busser. Sånn at jeg kan jo bare gå til bussholdplass og så kommer det en buss innen noen få minutter. Sånn at det har gått veldig greit. Og så er det litt mer stress når det regner. Men vi har vært i en periode med fint vær, så det, da har det gått bra. Og hvis det blir ekstremvær, så får jeg heller hive meg i bilen.